har jeg vært oppi der og gått Kobberløpet to ganger. Fantastisk plass, og det vel kanskje det turen, om man kan kalle det da, med best publikum. Du går jo om den gruvelandsbyen, ja, ja, ja. Og der det jo orkestermusikk, nesten som vi så ut her, og skikkelig trøkk altså. Så det anbefaler jeg folk å gjøre hvis de skal gå et artig turen, da det å dra opp til Sulis.